Alla vi der klara börja där. Sätten bibeltimmen han mer om några händingar i Matteus som I halvdjer avhördar, spännande. Matteus fullt av avhörden frasagnon, avhörden lär. Som jag kanske glömde att nämna Jan att och i Matteus det faktiskt 5 prædiker hver Jesus prædikar til folk. Og til eisen en måte man kan hitje etter Matteus på, til lukka som hva sier han det første prædiken, hva sier han i det 17. og 3. og 4. og 5. Men annars øyla negv godt å lese Matteus. Det som jeg husker ved det fyrre bibelmannen, det at det øyla lagt til okkon å lese Matteus ut det. Vi vet kan man säga, tar vi läsa nu så vet vi vad händer i 18. Vi har listat för, vi har hört för. Så lätt jag okkon att halta att fariseerna var så snedjer, det var så hycklerister, saddukeerna det var kan man säga snoppar och politiskt intresserade skriftlärde var på handamaten. Och vi flyter okkon lukka som bort ifrån och säga här så var det på handamaten. Men lät okkon fære inn og skilja søvuna som vi og virkskiftene som var ta, og skilja kvøyese falskene var på hendamat. Og ta for å finne det av, at kanskje det som Jesus revsar fariseerne fire, eller det skriftlærde fire, nekka som han hei vilja revsa okkon fire, så vi vet å føre okkon det, eller så som vi mangla å føre okkon det. Så den fire bibelen var meira lukka som å komme inn og forstanda sammenhengen i Matteus. Det skal til hvis vi skulle fære inn og skilja det som Matteus skriver. Og så kan man velja. Matteus fullt av gående tenkene, og til nek som ting har vi brukt fra at jeg var helt unger og begynte å vittne, kan man si, egentlig unger og kan man si, årøynter. Noen skriftbrot, noen hendingar som jeg har brukt atter og atter, og de har vi noe særlig forhold til. Jeg råkner at de har sikkert det samme, de har sikkert noe godt vers, kanskje flere gode vers som de sier at de kan nek og som de bruker. Og de har tøytning i løyvene til okkon, og så løsner som vi har akkurat vidskift vi skriftene. Skriftene ikke nekka som bare skal kan man säga man bara lukka ska hitcha i onkedoi eller ett eller annat man brukar men skrifterna näka som vi skulle arbeta vi näka som vi skulle föra djupt in i och näka som vi skulle huxa om och näka som vi skulle bruka och i verkligheten någon dama men också väl där skriftlärd men tar för längt och onkedoi speglerar på okej jag för längt som en ösn om liv. Tror det godt at vi leser orgås for nøyta og vi leder det virke ui okkon. Og leder orgås og leder god, altså heter år, heter tekster, men heter en kraft som man kan nevne som tåser vi i stegjen at dette år innblåst av god. Det god som taler ui okkon, det god som virkar i okkon, det en kraft som kan brøyde okkar liv. Og det var det som Jesus kom inn, at han ville brøyde livet til mennesken. Og jeg atler å teka nøkker brott, og det første var ur de første prædikene til Jesus i Matteus, til fjalla prædikene. Hon fra kapittel 5 til kapittel 6. Jeg må ikke teka alla, det nekk for nekk, vi vet helst mer for det. Teka 2 ting bors ur en börjanna og så börjanna av kapittel 6 er brøt her. Det første som vi leser om fjallapredingene hvis vi hittar i enden av kapittel 4,
til sørste 3 ørene fra 23 til 25. Jesus ferdes nå alt Galilea, lærte synagogen tarra, pratika i evangelien rujtjesins og grødde hverja sjuko og allsins veikleika til falskjennom. Og hatt var så oppfyllelse av, kan man säga, av profetien eisen. Han var gitten om alt sur land, og de kom til hans av i ødlån sjukon, som var heimsagt av imenskon sjukdommen og plavon, begge heimene var sett av ytlen anton, nyrefall sjukon og lamnon, og han grødde teg. Og nekk folk fyllte honom ur Galilea, til helt der norre, til Kapolis, estanfor Jordan, sinde midt i Jerusalem, til her nere ved Judea, og i Judea, og landen himmelen av Jordan. Så her var nekk folk som fyllte honom alle stedene fra. Og så kommer vi til kapittel 5, og hver Jesus, ta han nu sa folket foran nyan av fjallet, og ta han i sett seg kom og lærersvann hansara til hansara. Og Jesus, han ser folket. Og vi leser ærastene at Jesus, han tog hjertelig av synd i folket. Og det i ikke hva det rekker nå, men de var som sier i ångan hirhev, de var ikke røkt deg. De som sålt i å ståle Mosesar, fariseerne, sadikeerne, de skriftlærde, de gjør det ikke til at de skuld. I stedet for en hjelp og en stål, så lødde de byrar og følt. Og Jesus ser det her, og han finner igjen av fjallet, og han kallar lærersvenner til søgn, og han leder opp munnen og lærde teg. Han sier noen år. Og dette fjallapratikan, og man sier dette lukka som stevnesgrajen tja rujtjenon. Dette det som rujtje vil grunta av. Dette ikke grunnloven, men dette det som definerar eller myntar rujtje, himmelrujtje. Og det fantastiskt. Det så ikke at førstene kommer at han når noen. Han populærer, og han prater om et rujtjedømme, eller en rujtje. Han grøy sjuk. Det helt fantastiskt. Og nå for Jesus på fjallet, og nå for han at proklamera eller manifestera, sia hvordan det rujtje som han skal, kan man säga, han bjør eller ikke folk skulle komme inn i. Men det nok så løy. Det han begynner vi, han leder opp munnen, og så sier han, «Sæl jo henne fatak». Vi anta. «Sæl det som syrtja». «Sæl henne spekfører». «Sæl det som hungrer og tysta». «Sæl henne miskunnsomme». «Sæl henne hjertaregne». «Sæl det som får fri og læ». «Sæl det som ætsøkt». Hatt ikke vi et rujt av veldig gjør. Hoks at det kom til amerikanske forsøten, kommer vi ikke akkurat sted ned. Hoks at det kom alle fyrreisingene, hoks alt av maskineriet som vi sett i gang. Hoks at det kom til drottning Margrethe kjem til forrige. Alt maskineriet som vi sett i gang. Hoks at det kom om Putin, Bernivkroppe og noen våpen i loksårda. Det rujt, det en tjov. Og nå det som lova i konkurren, som befinner seg i ødfastene fylkja seg. Nå skal han forklare dem om tid. Hette rujtje som har bjøvet dykk. Hette rujtje hver konkurren. Så det er det. Og råkner vi at lærersvennene tar hava sikkert blevet kløtje eller kjelka eller hva. Tar det vant at hette en lova i konkurren. Her det vant at nå får han fortelle dem hvordan han får at løse der valgte til Romverjon, og hvordan han atleier styrens land noen, hvordan han atleier skipa da, og hvor skulle det være hakster, og hvor skulle det være vi og alt annet. Men Jesus, han nevner ikke om nøkka
politikk, og han gjør ikke bort ur seg selv. Det er nok så løy. Det er det som vi vanlige mennesker vanlige hukser om, jeg tror ikke. Det skulle helst være noen, kan man si, ta døvne, drikke for noen luralja og få inn klæger, og størst haterhalt og alt det til. Men her sutja vi kongen, han får ensamma til nian, og han kallar noen folk til lærersvenner så innar 12 mans. Han får ensamma til, han kallar 12 mans til. Vi sutja til at han börjar ta sig vittar. Och vi får hitta sig inte efter tog som han säger. Han lät ta upp munnen, lärde tar och säga, själ hinne fatag och i antan, du rujtje himmelrujtje tarra, själ det som syrtja, du teslar att trösta, själ hinne spjäkföra, du teslar arva görna, själ det som hunkra och tysta efter ratthuset, du teslar vara mätta. Själ hinne miskonsomo, du teslar finna miskon, själ hinne hjärtarein och du teslar sutja god, själ det som får frivilliga, du teslar kallas bödengods, själ det som ätsökt för ratthuset skuld, du rujtje himmelrujtje tarra. Själ tid ta i det spotta tikkon och sötja tikkon och likva allt ilt om tikkon för mina skuld. Gleist och fäcknest, du löntikkar stor i himle, såla sökt du teg av profeten i våre 4 tikkon. Så her det 8, man kallar det själer. Det fra 3 til 12. Og det har en formen som sier at själ det som syrtja, og så kommer tøy, det skulle trøsta. Det er själ det, tøy, det skulle, själ det, tøy, det skulle. Og det er så 8 sånne sjæle prysaner. Hvis vi titter etter tog som felaks, hva det felaks jeg kjenner for disse sjælene, så begynner han ved Hesun, sjæl hinne fatak, sjæl, hva mest å være sjæl? Og dette året som vi tar første, det forklarer hva god vil vi mennesken, og hva han atlar at gjeva til, eller hvordan han atlar at det skulle være som skulle komme inn i rujtje himmelrujtje. Sjæl vil vanliga, altså året som vi brukte her, vil vanligvis omsett til sjæl, men det var eisen omsett til glei, eller glav, eller glav. Det finere, og kan man si, det mer fullfutja i året sjæler. Glaver mer einfalt år som kanskje ikke lukka som døypt i. Men hva merker det å være sjæler? Sjæler merker ikke at nækka kommer utanfra, men det merker at vi har en samviska, at vi har en vitsko eller vitan, og at hon en avvisen stand, hon en avvisen støv. Det er ikke akkurat tanke, eller hoksan, en avvisen støv. Og sjæler ikke nækka som kommet og gjeve tær, men til nækka som tog hever i høtten og tær og en støv. Det er ganske lettere hvis vi bruker til at bruker året av å være glad eller glav. Hvis du sier til at vi tenker glede i bådskaper. Glede i bådskapen kommer fra en sjæl om god. Glede i bådskapen kommer fra en glav om god. Sjæl merker en glede. Ikke til at man blir glaver, men til at man glav. Til en støv. Og i to støvene så har vi denne samviske som har en fullkomna fri, en fullkomna etna, og en fullkomna kvult. Til vidt alt hva det å være glav. Men hvis du husker sin om hva det som ta glav, til ta at jeg ikke har ofri i min ekka, men i kvile,
og ting rikka, alt ednast, eller alt leie, alt ordan, og jeg kan slappe av. Stått, det deilig, jeg glad for, det er ordentlig deilig. Det å være sælt. Og det er det som, kan man si, det første han begynner å fortelle, at det er God sier, vær glad. Eller glede. Og det ikke det som vi alle leter etter? Det ikke det som vi alle mennesker leter etter? Vi leter etter en glede. Hvordan blir vi finner vi disse gledene? Og det første som Jesus, som konkurren i rydsen, skulle forklare for sånne falske, for sånne falske, de som ble limer i hans rydse, det er dette glede. God ønsker glede i løvene til oss. God ønsker glede i løvene til våre enstående mennesker. Og i rydse Guds er glede. Sæla, å være sæl. Sæl er henne fattige andre til rydse himmelrydse så tar. Men hinnen atter, vi leser ærestene Jesus, han var kjøtter om støvene som var til mennesker. Færa vid, nå lykkes vi ikke her, nå hopper jeg ut i Matteus 9, 36, så sier vi Matteus 9, 6, da han sa folket, tykte hon og hjertelig synd til teimen. Det var ytla hagreit og vannrøkta, som sier i ångan hyra hever. Da han sa folket, tykte hon og hjertelig synd til teimen. Det var ytla røkta, ytla hagreit og vannrøkta. Så her var det var ytla færene som mennesker. Og videre det kvøy, han ser alle avleidingsene, han ser alle sorgene av at det av mennesker i færens ytla. Han ser hver kvøl, hver løying og hver nei mennesker for jøgl. Men da han så sier dette ved sælene, så kommer vi å legge merke til at gleden ikke tenkt at man skal gjøre noe. Hun er ikke tenkt av at man skal eie noe. Men hun tenkt av at man noe. At man fattiger, at man syrgen, man syrger noe, at man spekfører, at man hungrar tister, at man miskunnsamer, at man hjerteregner. Det er forninger om hvor jeg? Så her noen egenleikar som lyser okkara person, okkara personleika. Hvor vi? Hvor just? Og til det som Jesus kommer inn og nå, han kommer inn og sier personeren som eier rydgjegods, eller som limer i himmelrydgjes, som limer i munnen rydgje, han såleisnar. Og så lister han opp hvordan personen Og vi skal minnes til at jeg som person, til ringt å beskrive en person. Hvordan skal jeg beskrive en person? Jeg må beskrive han ut fra egenleikene vi kommer til hever. Og det kan være øyelig imiske egenleikere. Vi kan hitte etter dere, kan man si. Hvordan ser det ut? Hvordan du fører dere? Hvordan du hukser, hvordan du snakker. Det er ikke man kan beskrive en person. Og vi har jo finnet fyra evangelier å beskrive Jesus. Hvor personen i Jesus? Men så må du hitte etter noen av sin egenleik. Og Jesus han setter fram egenleikene som han hikker etter, eller som han setter som har tøytning for en som i rydde himmelrydde. Man skal være fattikker, man skal syrtja, man skal være spekfører, man skal hunkre og tista, man skal være miskunnsamer, man skal hjerteregner, man skal få friele. Jeg har hatt jubileet, jeg vil være pastor, jeg vil være i rydde gods. Så skal det være på hendamat. Det som Jesus sier. Han som i rydde gods, han så lesnar.
Og hva mest hetta nekka, kan man säga, hetta ikke nekst til å være amerikanske rysborgare, eller føringer, danske rysborgare, eller russare, det et ordentlig rysje, og her kan man gjøre som man vil. Jesus hever, han sier, sæl en fader, sålas de som rysjer, himmelrysjes, de fatag i anta. Det ikke om å gjøre til å heve. Det en spørninger hva det menneske som tøytning. Det noe vi okkara karakter som det som kallat hvor jeg. Og karakterer, kan man si okkara, så som det det kommer ikke utenfra, men det kommer innanfra. Vi bestemmer, og det inni i okken sjálvun at vi bestemmer hvor vi hvordan vi for oss. Og bortsett fra at kongren øyla glæver seg til slår sel, så lover dette nok så avuntrant eller kjeilet, så det var en lukkelig. Det var fatekker. Fatekker det er ikke noe vi vanlig setter sammen med glede. Det var fatekker, det tar vi mangler akkurat. Jeg har ikke råd til å kjøpe det. Jeg har ikke engang råd til å kjøpe med mat. Jeg kan ikke kjøpe bøttene som er etter. Jeg fatekker. Det er mest at vi mangler noe, og vi blir kjent om at vi mangler noe. Og likevel sier kongren, sæl det til fatak og anta. Det man ser seg selv som fatakan, det eisen en forståelse, en asannan av at vi mangler nekka. Og det jo tøytning for okko, at vi mangler nekka og i mån til god standard. Vi veldig fatøk. Vi mangler noe, og kan fatta stort gods, sier Rambrav. Vi mangler noe, vi fatøk. Hvis vi kan gå rundt og holde til vi røyk, som en samkomma, som vi nevnte i oppenberingen, du holder til røyk, men du din fatøk, du din arma. Hvis vi kan gå rundt og holde oss vid røyk, og vi tar røykslitt, vi tar ikke bruk for det som god til å bjøve, ja, men så kommer det ångat inn i røykjegods. Vi må sitte oss selv som fatøk, og fatta stortgods. Vi mangler så omøttelig negv. Og Jesus sier ikke at han får gjøre røykje til mennesker som fatøk i andan. Eller røyk skal være givet til mennesker for fatak i andan. Han sier helst at om det et menneske som fatak i andan, så skal han ta få røyk, så at vi kommende personen blir glad. Men det motsatt. Han fatak i andan glad, tror at han har røykgods. Så han asanna til at mer tørvar røykgods. Jeg kan få alt. Så gleden om å få røykgods en avlegging av en støve som vi tar i høttene til oss. Og vi hoksa det fatak, eller fatak. Mangler nekka. Og kongren gjør nok ikke røykje for å gjøre oss glede, men vi gledest om at vi kunne få lot røykje noen. Han brøyter ikke omstøvner til oss, for at vi så skulle bli glad. Men han skaper han gjør oss en glede, gjør oss muligheter for å ha en glede i løven til oss, og han ser hva omstående Så lykka mykje om vi eier nek, for det løyte, og vi kunne brukast, eller ikke brukast i heim noen her beint, så vidt vi at vi kunne gledast om at vi kunne få lot i Guds røyk. Så vi kunne alltid være glede, og han ser hvordan det gonger. Så det er ikke en spørning om å gjøre nekka til okkon, men det er spørninger at innsutja og sier vaske at jeg kan få lov til å røyke gods. Jeg glad for det. Jeg halte det, jeg trygg for det, jeg mener det. Og
Han setter nekrar egenleggar fram. Og til viktig til okkon, lukka for å understreke det ene at gleden, og til å vite det deisne vel, og til å sutja det alle stedene. Glede til okkon ikke, kommer ikke utanfra. Glede og nøgtsomme kommer innan ur okkon sjálv. Det til vite av folk, det er så en av folk som halder til at tar man ikke hever nekka, ja, men hei er haft hatta, så hei er glad, så er alt ikke vel. Og så ser man de som eier nok, og som eier ryslet, at de er helst glad. Glede er ikke et nøkron som er utenfor, eller mangler nok. Glede er et nøkron som vi velger inn i livet nokkere. Så her ser egenleggene som god tykker etter. Man er fattaker, og å være fattaker andre mester man gjør seg under. Man sier til at jeg bodger meg for kongen. Jeg ønsker at god skal leie mot liv. Jeg megnet ikke selv, ikke førerfyrt. Og tar vi gjøre til for gode, så sier god, ja, men jeg skal komme inn i ditt liv. Jeg skal være kongren til en liv. Jeg skal leie det. Jeg skal roa i vitt her. Og han som ikke bodger seg for gode, han er opprøstet sin over, han er tropel, han gjør åskyld, og han slipper ikke inn i rydg til god. Han har noen ekgang til det. Han som ikke vil bodge seg for god. Så være fattig andan når han bodger seg for god, og være glæver ut høy. Så det neste som man kommer inn er særlig til som syrja. Så skal man hilde til at, ja, men, å komme inn i rydg gods, og være glad rundt det måtte være fantastisk. Men så er det nesten kommer, nå skal man syrja. Men til det neste stiget i løyvene til en menneske som blir en part av Guds rydg, til det man ser til at, ja, men vet du hva, jeg klarer slett ikke det. Jeg klarer ikke slett ikke livet opp til alt det som Jesus for å ta oss om, og i resten av fjallapredikene. Disse høye standardene, du må ikke likva, du må ikke stjæla, du skal fyrirgjeva. Altså, og det skaper en sorg i livet til oss. Så det er pura rett, det er pura naturligt, at han som kommer inn i rydde gods, han får syrja. At han nå, at han finner lov til rydde himmelryddes, og kan gledes noen til at jeg sutja at jeg ikke menter et litt mangler nekka, så blir han sutja til at jeg klarer det ikke. Men vet du hva? Jesus skal trøste oss. Han vil trøste oss, han sier til ordet. Jeg vet at jeg ikke klarer det her. Og vi vet at Jesus lovar heilig anden som kommer til livet. Han får bort så heilig anden komme. Og året for heilig anden er trøstare. En som trøstar folksut. Så veveren til det her, til å få den her karakteren, til disse personleikene, være at han personer som han eier være rydgjegås, han får gjøre noen en sorg. Vi får gjøre noen sorg. Vi er kjent om det som vi ikke klarer å leve opp til løvene til oss. Så får han vi sier, men vi skulle ha trøst deg. Det er det som vi får. Og det er gleden som vi tog vi der selv. Det er ikke alltid vi sier ikke, så får vi trøst deg. Særlig hennes spekfører, til de skulle arve hjørne. De som er spekfører, eimjuker og mildt. Han er han som bodger seg. Han er han som bojar etter båvene fra kongen og spyr kongen, hva er det jeg skal gjøre? Hva vil du ha med til å gjøre? Og Jesus sier, sjalver, og i Matteus 11, og lukkes litt opp, Matteus 11, 29, han sier, kom her til, eller 28, kom her til morgen, alltid du strever seg og tungt å bære, jeg skal gjøre deg en kvil. Det er ikke åk mot at ikke kunne lære mer, det er spek for eimjuger av hjertet.
så skulle de finne salen til hver kvøl. Og det er det som han tåsar om, at det skulle arva hjørna, at vi skulle få en kvult. Vi vita at liv okkar er i Guds hånden, han vil leie okkar. Vi bodger okkar for tog, vi er eimjuk for tog. Vi presser ikke på for at det skal hente, vi er helt ikke sløv, vi er avsannet til at vi mangler nekka, vi er kjett om det som mangler, og nå bor jeg etter inntil kongren skal fortelle okkar hva vi vil gjøre. Og så sier han, «Sæler til som hunkra og tysta etter rattvise». Nå, det her gonger bare å skriene til, altså, fataker, syrja, bare spekfor, mild og sånn, ja, men skal man ikke alltid handla og reagera. Og nå skulle vi enda hunkra og tysta. Men hva er det vi hunkra og tysta etter? Vi hunkra og tysta etter rattvis. Og tid og stedet for at man ser dette som en attergångt, og her blir opp at det verre, så er det veldig en framgångt. A hunger og tosta etter rattvise, til a hunger og tosta etter tog som er ratt. Alt det som vi sutt i heimen som er avgodelig. Vi ikke å tro etter at en dag skal alt det fære bort. Det er ikke som skal være av sånne kjelion. Vi tror etter å ståna rydgjegods. Og jeg kommer også om de som fører ut som tror på kan man si, og i det. Vi kjenner jo flere i samkomnen. Altså, jeg husker at de kan tro, hva er det som driver deg? De tror etter, hunger og toste etter, er rattvise gods. Hunger og tyst etter rattvise. Er Guds rattvise, Guds, kan man säga, lasla og løyven av mennesker skal være kjent med mennesker. Mennesker skal komme og suttje hvordan man ber seg ratt at, så at alle mennesker kunne være glede. Det er det som god ønsker. God ønsker at alle mennesker er glede. Og det ber vel til at alle mennesker skulle kunne være glede. Men alle mennesker er ikke glede i det, og det er overrattvist. Hunger og tysta vi etter å kunne fortelle dem om rydgjegods, hvordan slipper inn og ut da? Hva er det som vi mangler? Hva er det som vi får? Og hvordan skulle vi bedre kunne et? Så at alle kunne få oppleve rattvise gods og få et godt liv. Hunger og tosta vi dette tog. Det er en parter av personene eller personleggene som god ønsker skal være rydgje hans herre. Og de skulle være metta. Det er lyftig ut. Ein affær for det henta. Vi suttja det små om biten her der. Mennesker kommer til trygg. Mennesker, de brøyder sitt liv. De er ikke overrattvis langer. De ligger ikke, de stjeler ikke, de behandler ikke folk, kan man si, skarft eller snuta. Det henter spekler. Men en dag, så får det å være fullt og helt tjøgnet først. Da skulle de oppleve at rattvise skal være sett i hasett. De skulle være metta. Og hatt det lukket som nekker egenlegger om hvordan vi er, og vi gjør ikke nekka, men så kommer nekker, kan man si, egenlegger om hver vi er aktiv, vi gjør nekka. Og det er til miskunnsamme. Selv er det henne miskunnsamme, og de skulle finne miskunn. Å være miskunnsamme, det er at doa av fyrirgjeva, det skaiva som vi gjørst mot okkon, det er at djeva teimen som ikke har oppe på det, til at gjøre nekka fire folk som ikke har oppe på det, og så lasnar hjelpa vid på at ha neien og årettvise som er i heimen. Vi börjar handla, vi börjar virka, vi er aktiv, vi er miskunnsom. Og hitja vid og han lovar hetta at jeg skulle finna miskunn. Og det det brøyter mennesker. Ta vi fyrirgjeva
jeg vet ikke om det har prøvet det, men vi burde alle ha kjent til det rydelig mat at doa, som Jesus eisen sier i feir var fyrtjent av synder okkara, så vi eisen fyrtjent av synden tarra. Ja, vi doa etter her at teka et sti og sier hva skal vi innskje at være miskonsom, at gjeva nekka som det ikke egentlig er oppebord. Og vi får kjenne til at folk de færre at være miskonsom mot okkon atter. Danskar hadde en reklamer for de danske sjåmarpen og blånen og alt annet. Altså, det var trobladja, folk var så halvvei. Altså, de første, altså, onker ringte og var ringt og le, et eller annet gale, og så første man etter onkeren og skjelte, ja. Og det plantet seg i jøkkenen at myndelagen hilde det, nå var nøygjort at kan man lukke som gjør vart ved det her. Hadde vi doa som, og til det som Jesus sier, høyre til en person som et godsbaden, som høyre i rydsen og kjånen. Vi eier være miskonsom. Vi eier hava seg etferden her på ent. Hvis anker gjør dere bort med dere, let dere da være miskonsom og ikke gjøre etter som en skuff. Eller hvis anker vil ikke være fittermåten, eller ikke gjør et eller annet, let dere likevel doa å gjøre teimon, vise at det er miskonsom. Her i Matteus 9. Matteus 9 og kapittel, vers 12-13. Kjem Jesus, han viser det hva han husker om. Det i Matteus fyllt Jesus, til å lese vers 9. Og så for Matteus heim og gjør en åttrabid, eller døver, bjør Jesus heim. Da han så sa til bors heima til honom, kom nekve tattlare syndare og så til bors for Jesus og lærersvennen hans herra. Men da i farsierne så hetta, så det tar vi lærersvennen hans herra. Hvor det mestar tykkara vi tattlare og syndare? Da Jesus hørte hetta, sier han vidt der, fruskon tar ikke lakna, men sjukon. Men fær tid av sted og lære hva det jeg vil hava miskon og ikke offer. Da jeg ikke komna kalla rattvis, men syndare. Jesus ønsker at vi skulle ha miskun, at vi skulle kunne sitte sammen ved tattlaren og syndaren og vise dem at i rujtje himmelrujtjes det godt å være. Og så kommer vi til hjertareino, at de skulle sitte godt. Og hette av hjertareiner ikke bare til at nå har vi, kan man si, sitte pent ut til alt i orden. Men det at det ordan alla min jöknum. Halten og inni ui og alt halt og reint. Så Jesus hever ahua ui hjärsta okkara. Og det ikke nok å rense okken utvars, og det revs han eisne farsierne 4, mange hukte i Matteus 23 og vers 25, at det ikke nok utvarses. Det må være halten, det må alt være jöknum først. Av det hjertarein. Og han som kommet en rujtjegods, han som kjedder sina synd, han som opplever at trøstaver, han som bojer etter herranen, og han som hunkrar tister etter at rattvise gods skal være skjønnet i sin heime. Han som miskunnsamer, det gjever et rett hjärta. Ta vi for et rent hjärta. Her er det ikke etter. Vi tar bort okken, og vi tar luka alt det kjelige vekk. Vi tar bort okken for god. Vi tar se, vi sutter okker egne synd, og vi bor etter herren, og vi tror etter at hans vilje skal være fullførder og i liv i okkara og i heimen. Og vi gjør rein. Og lønnen for å gjøre rein at vi kommer så godt. Vi kommer så hvor han Vi kommer i nærvær hans herre. Vi kommer så størrlige hans herre. Vi kommer å være trøsta av hvor veldig nøye det av god leder dere komme nær.
Og tid, da vi kommer her til, da vi kommer her til, så kommer det neste inn, selv de som får frivillige. Og her er en smittande, eller en avvarskan som avvarskar ånder. Da vi kommer her til, vi da finner ikke her under liv okkara, vi da börja mynta okkara person, at så løsene vi lutjasen her, så får vi da bli mennesker som skapar fri her som vi kommer. Mennesker som får ting at gloja. Mennesker som i stedet for at få konflikter eller strøy av veksa og bli større, som kunne få strøy av minka og bli bort. Det stender her at de skulle kallas bønnegods. Det er det som jeg kjenner god. God ønsker og vil skapa fri med mennesker. Men som vi hørte om jødene hørte sine egne hoksan om hver konger skulle være og hva han skulle gjøre. Mennesker vi har alle dere egne hoksaner om hvordan vi får fri i heimen. Men da det kommer latta, da vi fattig i andan. Og vi må vite at vi som mennesker klarer ikke å skape fri i sin heim. Vi må bodge oss for god. Og vi at færre jøknene sier her og åkne okkens egenleikene. Vi hadde vidt alle mennesker kanskje brøtt okkens sjølve til å haft disse egenleikene. Så er vi frie i heimen. Det er det som Jesus tar seg om. Og han kommer til sørste sælene, kan han sier, sæler til som er etsøkt for rettvis skuld, og rydde himmel og tarra. Han kommer inn i hetta, tog at ta vi færre jøkken hese prosessene, eller vi til og noen hese egenleggene, så kommer vi til å være etsøkt. Det heter i strøy, vi til som heimeren vil, og til som høvdingen, vi hesten heime ønsker. Han ønsker åseimer, han ønsker strøy, han ønsker nei, han ønsker løying og kaos. Spørningen er hvem kong eller hvem herre vi gjør oss under. Og Jesus sier, vil jeg til din rydgjegods, så må du legge deg under med som kong, og tar krøv eller egenleger som vi har sett til en godsbad, eller en som skal være borger i sin rydgjehimmelrydg. Og lønnen for det her er atter til rydgje himmelrydgs tarra. Det er akkurat den samme som er i de første sælene. Og det som er tøytning i hesten her sælen, en detalj som jeg nevnte, er at disse sælene og lønene heter alt eit. Vi tar oss ikke om at jeg kan heve en gåan egenleika, og så er det nok. Heter en heilt, heter en eint. Vi kan godt bøyde om alle disse tingene i ebbent og sige sjæl er det fatak i anta, og du tesler å trøsta. Du det passar. Det er bare spørning hver og i kjetene man kommer inn. Altså, alle tingene er hentet, du heter en heilt. Det er akkurat lukket som vi avvokser i antans. At det er noen ting som ikke kjenner avvokser antans. Men det er bare en avvokst. Det er ikke imisk sløv frukt, eller flere sløv frukt som det er. Det er ikke en egenleidje som man kan pilke noe ur, men det er noe som henger sammen. Og allikevel er en ræfelse ui at sålasnar er personeren som er rujtsborgare og rujtshimmelrujts. Og det sørste ørende som man sier her til gledes til feknes, til lønntekker står i himmelen, så har jeg sagt til av profeten det var for tikkene. Han som får inn og kjempar for å brøyta seg sjálvan, etla bodja seg under Kristus og god, og fylgjer hans lære, han får oppleva motgang, men han får eisne oppleva en sanna glede i løvene til oss her. Fjallabrædikan byrjar her, og han endar i kapittel 6, og han enda vi hesten åren, ta Jesus var livet av læra. Hese år var folk ikke offer av læra hans herra. Han lærte det som ene valgt hei, og ikke som henne skriftlærde tarra. Hvordan skilja vi hvor folkene blir offeren? Skilja vi
hvor de oppfattet av Jesus at han lærte som ene valgteie, og skiljer vi hvor de helt han har mer valgt enn det skriftlært. Det interessant å vite. Jeg ble i hovedtidsen, og nu har vi lest nok som jeg rønt og sett meg nå, og til tog da man skal ha tale til å ta som akkurat som tøytning for meg, så det somme ting som gående som man vil inn i affær, og ikke får man inn og hittar på akkurat norsk øk. Og jeg har lest noen ting, og særlig et som jeg leser hovedtag med øyne om fjallapratikerne, og for så vidt eisene til versene i kapittel 6. Men tar jeg så sitter jeg nekva tøymer og hukte etter som bråten, så nekva tøy som hei uimynda meg til å lese og fortalte først før. Det ting som man må sleppa. Tøy at jeg do ikke suttja at det sånn ut fra skriften. Jeg halte det var en tøytning av at vi gledast og vi spent på årgods. Og det det som vi halte vi suttja uges ned som Jesus for inn i fjallapratikene. Han ønsker at vi skulle være glad. Sæl. Det skal være en gled. Men det er bare tøytning av vi skilja at det kostar okkur nekka. Det kostar okkur nekka til okkur nokkens egenleganar. Vi skulle gjøre noen strui. Og ikke før enn vi det for en jøgn til strui, så opplever vi gledene. Så måtte Herren, jeg hadde det for bestekkende, jeg kom ikke inn av det som kapittel 6, men jeg hadde det som størst og gjørs ned, og jeg vil gjerne, kan man si, lot at han vittnesborden sammen med Tikko, at jeg opplever en sanna glede. Jeg har opplevd sanna glede ved å sitte og lese i Matteus, og granske om Matteus, og det som Jesus har sagt, og skilt hva det han velger sier. Jeg har brukt nekka tøymer, og somt av det spill. Og i første omfæret tøy, jeg får slett ikke brukt all nekka. Jeg har fyrreiket meg, og til tøymerfæren til det, og jeg kan slett ikke bruke all nekka. Jeg føler at dette er ikke rett å lære til å fortelle det. Men allikevel er det kommet og gjør noen ting, og så ikke til at dette størst. God stor. God ønsker å virke. Vi gleder min liv. Jeg håper at det er å pikle sinter av greit det kom fra. Høst ned. Men det tøytninger mest til at de selv får gjøre disse prosessene. At de selv får gjøre dette som Jesus lærer om. Og vi skiljer hva det er. Fjallapratikan sinter så det ringer har vi gjør. En galdan for oss som tryggvande i det? Ja og nei. En bare galdan for jødanar? Ja, ta i tøyene. En galdan i framtøyene for jødanar? Ja, partvis. Hon ikke ringer skilja. Men Guds, altså egenleikene og Guds krav til okkon som menneske, det som God vantar okkon som menneske, det brøydes ikke. Og tog kunne vi fære inn i fjallapratikene og tilåg noen ting og lære okkon. Så det beste er at de selv fære noe av det her og at de setter dekken og bruker tog og tøymer på at lese orgos og njøte til sælene og til lønene de får vi gjør til. Og til enden at vi kunne komme så lengt av lei at vi får være kallet for bøtengods til vi blir så løygode i okkara personlighet, i okkara atfer, i okkara løyve, at vi kommer så lengt. Det var størst. Jeg skal få enda av bønn. Gå god himmel, takk deg for at du har vært en så veldig god. Takk for at du kan sette oss fram som konger okkara løyve. Takk deg for at etter et annet kongarøyde og kongadøme enn det som vi kjenner til og det som vi vanlig også.
ikke vi at gjøre et eller annet eia, men jeg spør hva det og det er det som myndar okkon, det er det som myndar et hvert satt rujtje, det er spør hva vi hva vi velja å være. Og vi har valgt, eller jeg har valgt at leggja meg under te, to kongren min liv. Jeg er ansanne at jeg fattaker, at man fattas og møter en egg. Vi kjenner om det, takk for at du trøster meg og i tog, alt det som mangler, du ønsker at lære meg miskunnsomme, du vart miskunnsomme mot mer, og ønsker at jeg skal doa at vise miskunnsomme og hungre etter at mennesker skulle komme og kjenne til og tog rujtje og til rettvises tur og fortelle. Og vise det i verset for øre mennesker at de kunne være fyrirgivende, at de kunne være trøstige, og at enda kunne vi komme så lengt å komme og lujast her. Det har vært ondfullt og størst, og vi kunne hava en positiv og smittande at for å skapa glede her vi kommer. Takk at for at du komst inn i liv mot, og i liv i sjåen. Okkon, du komst inn i ljøse, og du komst inn i glede. Takk at for signa det som vi vil tale, måtte være til tvinnat ord. Jesu navn. Amen. Ja, takk for